Vi skal nå vise dere hvordan et hoppskudd foregår. Vi har valgt å dele hoppskuddet inn i fire faser. Fase 1, tilløp, fase 2, stem, fase 3, svev og fase 4, landing. Du har som oftest tre steg i innløpsfasen. De to første stegene er som oftest litt kortere enn det siste steget. I det siste steget skal du bruke kraften vertikalt fra kraften du har opparbeidet fra de to tidligere stegene. Det er viktig å ha en god øye-fot-koordinasjon som også samspiller med en god rytme. I et tilløp er ikke nødvendigvis alle stegene like. Det er viktig å ha god øye-fot-koordinasjon og rytme for å tilpasse stegene etter hvordan situasjonen er. Det kan for eksempel være om du ønsker å ta tre korte steg, tre lengre steg eller to lange steg. Det er også viktig med god rytme for å planlegge når det er mest lønnsomt å utføre tilløpet, og for å kunne planlegge hvordan situasjonen vil se ut i det du skal ta skuddet i svevet. God rytme kan gjøres slik at tilløpet vil gjennomføres mer automatisk. Dersom du har dårlig rytme og koordinasjon, må du konsentrere deg mer på teknikk framfor timinga i spillsituasjonen. I tilløpet jobber setemuskulaturen og fremside lår eksentrisk, samtidig som bakside lår bremser mot tyngdekraften. Her skjer det en rotasjonskraft som gjør at leddene klarer å utføre en bevegelse. I den eksentriske fasen opparbeider du spenningen som du bruker videre i skyvet. Den konsentriske fasen skaper en sentralbevegelse i hofte og ankeledd, som sammen skaper en stor kraft. Samtidig som du bruker beina til å komme deg framover, jobber overkroppen for å skape en rotasjonskraft. Det skjer rotasjon hovedsakelig i ryggraden og skulderpartiet i overkroppen. I underkroppen oppstår det en rotasjonskraft i hofte, kne og skulderleddet under tilløpet. Desto større rotasjon du har, desto større kraft klarer du å opparbeide. Tilløpet gjør at man opparbeider en bevegelsesenergi som skal bli brukt i stemmet. Bevegelsesenergien oppstår ved at det skjer svikt og strekkrefleks i ankel, kne og hofteledd i hvert tilløpssteg. Du ser først et svikt i høyre fot, hvor det videre utføres en strekkrefleks. Slik fortsetter det med venstre fot, videre til høyre fot, og så videre. I strekkrefleksen vil musklene som jobbet eksentrisk i svikten, nå jobbe konsentrisk. Under tilløpet forflytter tyngdepunktet først ned i høyre fot, så videre til venstre fot, og så videre. Du forflytter samtidig armen med ballen framover, som vil være med å forflytte tyngdepunktet fra det ene steget til det andre. God friksjon mellom sko og gulv er viktig i tilløpet. Når spilleren treffer gulvet med føttene, er det friksjonskraften som sørger for godt feste mellom gulvet og skoene. Uten friksjonskraften vil ikke tilløpet kunne opparbeide nok kraft til de neste fasene, ettersom det blir vanskeligere å skyve fra i løpet. Det er viktig med gode sko og god støtte med stabilitet, da det er mye retningsforandringer. God støtte i sko og ankel vil minske risikoen for akutte skader og belastningsskader. Kraften man skaper i tilløpet blir videre brukt i stemmet. Stemmet har en oppbremsning og endrer retning på bevegelsesenergien. Kraften går fra horisontalt til vertikalt. For de fleste vil det være naturlig å ha stammefot som motsatt ben av skuddarm. Stemmet er en motbevegelse som skaper en større kraft inn i de neste fasene. Det er en rask bevegelse for å få ut det mest eksplosive i bevegelsen, som også kan kalles for svikt. I satsen utføres det et plyometrisk muskelarbeid, som er en kombinasjon av konsentrisk og eksentrisk muskelarbeid. Det vil være en fordel å ha god spenst, da overgangen fra en eksentrisk til konsentrisk muskelarbeid vil være mer eksplosiv. I stemmet forflyttes tyngdepunktet til stamfoten. Dette er et tenkt punkt som sier noe om hvordan massen er fordelt i en person eller en gjenstand. Tyngdekraften vil alltid angripe kroppens tyngdepunkt. Det skjer en svikt i stamfoten i starten av stemmet. Setemuskulaturen og fremside lår arbeider her eksentrisk, samtidig som bakside lår bremser mot tyngdekraften. I den eksentriske fasen av stemmet opparbeider muskelen en maksimal spenning som blir brukt i starten av den konsentriske fasen. Det oppstår en strekkrefleks i overgangen fra den eksentriske til den konsentriske fasen. Den konsentriske fasen i stemmet kan også kalles for en sentralbevegelse. Altså beina og hofteleddet jobber da sammen for å skape da en stor kraft. Kvaliteten på stemmet avhenger av friksjonen med underlaget. På en håndballbane kan underlaget variere. For eksempel hvis underlaget er nypolert, kan den føles glatt, og
man vil da ha en lav friksjon, men om det er lenge siden den er vasket, renset eller polert, kan det være preg at det er brukt mye klister i halen, og da vil underlaget få en høyere friksjon. Og i et stem vil det da lønne seg å ha en høy friksjon, hvor man får et bra feste, slik at man får en kontrollert overgang fra tilløpet til svevet. Hvilke sko man bruker er en ytterkraft som kan spille stor rolle i det man tar et stem. Dersom man har glatte sko, vil det gi lav friksjon, og du får mindre feste i det man utfører en bevegelse som retningsforandring eller sats. Den kraften du trykker mot gulvet, trykker gulvet mot deg. Derfor er kraften du klarer å utvikle avgjørende for hvor godt stemmet vil være. Det kreves god stabilitet og balanse i stemmet. Ytre faktorer som kan utfordre dette vil være om du får en dytt fra siden i det du tar et stem. Det vil da være avgjørende om du har en god balanse, evnen til å veksle mellom god stabilitet og bli forstyrret uten å falle. Dersom man har en god balanse, vil man bruke mer energi på å stabilisere seg, som vil tappe energi. Stabiliteten kan avhenge av faktorer som kroppsmasse, friksjon, tyngdepunkt og tyngdelinjens forhold til understøttelsesflaten. Svevet er viktig for at man skal få en oversikt over kampsituasjonen i det man skal avføre skuddet. For at svevet skal være så langt som mulig, er det viktig at fase 1 og fase 2 har blitt utført med en god kvalitet. Høyden blir forlenget ved å trekke kneet på samme side som skuddarmen, høyt opp for å så strekke kneet ut igjen til landing. Når man forflytter kneet opp mot overkroppen, forflyttes også tyngdepunktet. I starten av svevet forberedes skuddfasen. Det oppstår en rotasjon i overkroppen. Dreiemomentet er det som skaper kraft i rotasjonen. Om rotasjonen blir stor eller liten, avhengig av hvor stor kraften er og hvor lang arm den har hatt å virke på. Skuddarmen dras bakover for å opparbeide kraft. For et best mulig skudd er det viktig at du tilfører stor kraft i skuddarmen. Skal du få det til, må du skape størst mulig kraft i rygg og skulder. I skuddarmen oppstår en rotasjonsbevegelse i håndleddet. Håndleddet får en rotasjon i det det skyter ballen. Den store brystmuskel jobber eksentrisk, samtidig som kappmuskelen og den brede ryggmuskel jobber konsentrisk. Ryggsøylen spennes ved at de lange ryggstrekerne trekker seg sammen, før musklene som den rette bukmuskel, hoftebøyerne, den store brystmuskel og den brede ryggmuskel sørger for å skape kraft. Bevegelsen og strekkrefleksen skaper en kraftutveksling som drar armen forover. Samtidig skjer det en strekning av hofte, kne og ankelleddet som utløser strekkreflekser i strekkapparatet. Strekningen fører til økt aktivering av motoriske enheter i musklene som samarbeider og hemmede impulser til antagonistene. Ved at armen forflyttes ut fra kroppen blir rotasjonen tregere og du kan opparbeide mer kraft gjennom et treghetsmoment. Treghetsmoment virker også positivt i den forstand at spilleren får bedre tid til å vurdere situasjonen og hvilke valg hun skal ta. Målet er å sveve lengst mulig i luften, da får man bedre oversikt over kampsituasjonen. Balanse vil være en viktig faktor dersom blir forstyrret av en annen spiller i en kampsituasjon. I håndball vil det være ytre faktorer som forstyrrer stabiliteten. Det er da viktig med en god balanse. Det vil være avgjørende om du klarer å opprettholde en god balanse. Hvis ikke, kan du falle eller miste kontroll. Det vil også gå utover kvaliteten på hoppskuddet. Etter skuddet avført er landingen det siste som skjer i et hoppskudd. Landingen begynner i det man treffer gulvet etter svevet. Det skjer et svikt i kneleddet i det du treffer gulvet. Det gir deg en bedre arbeidsvei og unngår akutt og overbelastningsskader. Svikten skaper en oppbremsing av tyngdekraften som drar deg ned. Her jobber fremside lår eksentrisk og bakside konsentrisk. Det vil oppstå et dreiemoment i kneleddet, ankelleddet og hofteleddet i landingen. Landingen avsluttes med at det skjer en strekkrefleks i svikten på samme måte som i stemmet. Forskjellen er at i stemmet opparbeider du en større spenning i svikten for å bruke denne kraften i strekkrefleksen, mens i landingen bruker du spenningen for å bremse ned. Det er viktig med god stabilitet, balanse og mobilitet over kne og tå i landingen. Stabilitet er avhengig av flere ytre faktorer, for eksempel kroppsmasse, graden av friksjon mot underlaget og tyngdelinjens forhold til understøttelsesflaten. En tyngdelinje er en tenkt linje fra kroppens tyngdepunkt ned mot underlaget. Treffer tyngdelinja nært sentrum av støtteflaten, vil du få en god stabilitet.
I de fleste tilfeller lander man med to bein. Dette gir deg en større støtteflate, som fører til at du får en mer kontrollert landing. Det er viktig at spilleren tidlig lærer seg en god og trygg fallteknikk for å kunne score i en pressesituasjon og for at resultatet skal bli så bra som mulig.